om jeg var i tvil om å ta etter- og videreutdanning? Ja, det var jeg. Jeg var jo usikker på om dette her ville gå ut over jobben min. Og om det ville gå ut over familielivet og den aksepten som man er helt avhengig av å ha. Men når jeg da så at etter- og videreutdanninga passet så bra inn i forbindelse med den jobben og den yrkeshverdagen jeg sto overfor, så ble det aldri noe problem. Det ble ikke noe konflikt. I stedet for å være ressurskrevende og tappende, så var det noe som ga meg mer engasjement og mer interesse og mer faglig guts til å på en måte gå inn i nye utfordringer og se jobben på en ny måte. Jeg endte opp med å gjøre en master og har virkelig ikke angret på det en eneste dag, og jeg er veldig fornøyd med å ha fått gjennomført det.